Velkommen til en ny episode med sin samme litt ekstra tid. Så jeg gjorde meg fri med en liten introsang. Men nå kom det, la oss sette i gang. Ja, da var det en liten sang, ja. Gratulerer med det, Jonas. Du var flink som lagde den. Over til deg, Jon. Hva skjer? Du har blitt gammel, du, Jon! Du har blitt gammel. Nå prøver jeg å få Jon i et lystig humør rett før han drar på jobb. Så han kan få en forfremmelse i dag, som det er en del av å oppnå hans livsmål. Vi må få han til å bli kjendis! Jeg føler vi begynner å få dårlig tid til det. Fordi, la oss bare snakke litt om det da. Målet med den serien her er å gi Jon det livet han fortjener etter at vi slo han i Minecraft. Per nå har jeg bare fått masse flaue ting til å skje med han, og nå har jeg klart å gjøre han mye, mye eldre enn det han egentlig er også. Så jeg er litt stressa. Men la oss da... si hva er det vi vil. Hva er det som er å gi Jon det livet han fortjener? Yes, ok, nå er Jon leken. Det er dødsbra. Han skal snart på jobb. Kjempefint. Å gi Jon det livet han fortjener betyr å få han til toppen av showbusiness. Her holder vi på å jobbe med showbusiness. Vi må på til toppen av... vi må til gjøre ferdig liksom den der... den grenen av ambisjoner her. Så ser du nå, utfør 3 stand-up-numre og kom til nivå 10 komedieferdigheter. Det er det vi trenger å gjøre nå. Og så er det også å komme til toppen av den jobben her da, håper vi på å gå opp, altså få en forfremmelse der nå. Så toppen av showbiz da, eller det livet Jon fortjener, er den beste jobben innen underholdningsbransjen og... og har klart alle disse målene her. Vitsemakeren, jeg tror vel det er en etter det, eller to etter det, eller tre etter det, eller sånt nå. Så det skal vi prøve å jobbe med nå, og jeg begynner å bli litt stressa. Vi skal på jobb om litt over en time. Så nå er det bare å gjøre alt. Oi, hva er galt med den her da? Ikke bruk tid på å rengjøre den nå, Jon. Jeg vil at du bare skal være i godt, godt humør. Vet du hva? Du er jo godt voksen, og kanskje du skal ta deg en liten lur før du drar på jobb. Da er det snart tid for jobb. Skal du ikke på jobb nå? Nei, det er fridag! Ok, ok. Siv Jensen spør om hun kan komme bort til hengestuen. Nei, jeg er opptatt med å være gammel. Jeg har mange ting å gjøre. Vet du hva? I og med at det er fridag da, så endrer vi litt på planene. Da skal vi heller jobbe med ambisjonene hans. Utfør 3 stand-up-numre. Det er en ting vi har lyst til å gjøre. Så da tar vi og tar en liten tur ut. Skal vi ha med noen her? Ja, vet du hva? Ta med din gode, gode venn Joakim Newberg og Jonas Bye Bye. Det blir bra. Det blir veldig bra. Og vi er ute og reiser. Ok, endring i planene, endring i planene. Hva er det her? Klubben. Der kan vi sikkert gjøre litt stand-up-numre. Håper jeg da. Håper på det. Kanskje det er noe jeg må arrangere. Dette har jeg ikke satt meg inn i hvordan man gjør stand-up-nummer. Vi kan i hvert fall stå litt grann ved mikrofonen og ha det moro, da. Her er mikrofonen, vet du. Kan vi gå rett bort til den? Fremfør stand-up-nummer. Se alle stand-up-nummerne jeg har tatt og skrevet, da. Ok, her er, der står det kvalitet OK, kvalitet OK, kvalitet OK, kvalitet OK, OK, OK. OK. Jeg har bare OK stand-up-nummer. Da tar vi Hvem trenger vel såpe? Skal vi se Jon fremføre? Irriterer meg at den musikken spiller seg. Der er Petter Northug! Så hyggelig da. Og der er Jon Andreasen. Skal vi se om noen vil se da. Ja, de liker det! Joakim og Bye Bye står og digger det. Joakim og Bye Bye står og digger det. Nyburk og Jonas står og digger det. Det er på en måte 4 mennesker som står og følger med her nå da. Det er jo Nyburk og Bye Bye og Jonas og Joakim. Oi, nå begynner det å bli skikkelig mange folk her. Nei, Joakim. Nei, jeg skal...
Fremfor et tre stand-up-nummer, jeg. Eller fremfor et tre stand-up-nummer, jeg. Det er sånn der. Ja, ja. Kom igjen. Dere liker det. Noen står og danser og følger ikke helt med på hva jeg sier, men to stykker følger godt med på hva jeg sier, og det er bra. Da har vi gjort to stand-up-nummer, og vi skal gjøre et tredje stand-up-nummer. Jeg tjener penger hver gang jeg gjør stand-up-nummer. Det er ganske kult. Der, vet du, fikk vi 1000 sånne ambisjonspoeng, sa du det? Fordi vi klarte det delmålet der. Du fikk faktisk litt penger den ene gangen. Hva er galt da? Og du må på do, ja. Da foreslår at du går på do. Eller, aaaah! Jon er på danseren, måtte egentlig på do, men så ville du danse i stedet. Yeah. Bring it, Jon. Shake it. Åh. Ja. Ok. Det er bra. Gå på do før du tisser i den gamle buksa din, da. Hvor... Hvor er do? Her er do. Ok. Da har vi begynt å gjøre stand-up. Vi har jobbet med humor veldig, veldig lenge, men da har vi endelig begynt å gjøre stand-up. Kanskje vi bare skal stå der og fortelle litt vitser for å få opp komedieferdighetene våre. Så det er veldig viktig at vi gjør. Vi trenger ikke jobbe før i morgen. Vi gjør fortfilm at vi gjør det hele tiden. Jeg er så trett av dem å hjem. Fortfilm! Jeg må nevne det. Nå har jeg stått og øvd på vitser i veldig, veldig mange timer, og vi nærmer oss å gå opp et komedienivå til. Men se på de folka her. De har stått og danset nå i sånn cirka 7 timer eller noe sånt nå. Det er imponerende. Nå er klokka 2 på natta, de står fremdeles og danser. Det er helt sjukt hvor lenge de holder på. Jeg orker ikke se på Jon fortelle flere vitser nå. Jeg føler det er på tide å reise hjem, men vi gikk nesten opp et helt nivå til da. Reis bare med deg selv. Kom igjen nå. Og så er du ferdig å fortelle vitser nå. Vi reiser hjem, vi bare reiser hjem, vi bare reiser hjem, vi bare reiser hjem. Du begynner å bli et komisk geni, du. Kanskje det er det som er det siste nivået på ambisjonsstigen. Nå nærmer det seg i hvert fall morgendagens harde arbeidsdag. Gå og legg deg, du. Der ja, der ja. Deilig, deilig søvn. Etter å stå og øve på å fortelle vitser i 10 timer på en klubb, så fortjener du en god natt søvn, for å si det sånn. Du må komme deg på do, ellers så går det gærent deg, faktisk. Hvordan står det til inni her? Er det fremdeles, her er fremdeles bløtkake. Du! Er det bløtkake til frokost? Jeg tror det er det, ja. Det er rett og slett bløtkake til frokost. Og så kan du ta deg et bad. Og så er det jobb om noen timer. Jeg håper noen kommer innom, eller så må jeg ringe noen så jeg kan bli i et lekent humør. Så er alt sammen helt ideelt for å potensielt gå opp. Du, får du spist deg helt mett? Nei, du spist deg ikke helt mett på kake, det er ikke bra. Da må du også etterpå ta et kjapt måltid. Da foreslår jeg at du tar litt frokostblanding. Det er deilig for å fylle på med litt fiber. Da blir det bra. Ah, heisann. Ah, der er ny vaskedame. Hva skjedde med hun gamle? Håper ikke hun døde. Hun var gammel. Ah! Er det det som skjer når du blir gammel? Du bare dør? Ok, men hun skal få oss i lekent humør i hvert fall. Det er ikke noe tvil om. Du, frøken. Morsom introduksjon. Nei! Stopp! Pause! Nå må du stoppe med den der. Du må stoppe henne. Du må snakke med henne. Der, ja. Du kan bli i lekent humør. Der, det var en morsom introduksjon. Takk for det. Flere valg. Skynd deg å være morsom. Gjør en bank-bankvits. Og vær mer morsom. Prøv materiale. Og vær mer morsom. Fortell en morsom historie. Og vær mer morsom. Fortell en vits om mot deg. Det ringer Siv Jensen. Har ikke tid. Alt for mye å gjøre. Det er gøy å si hakket ti, jeg har alt for mye å gjøre til en politiker. Kan jeg få deg enda mer leken? Fordi... Fortell en flørtete vits. Oi, sånn, det var veldig... Ja, du gjør det, du, vet du. Jeg lover å fortelle flørtete vitser. Ja, jeg liker det så godt hun der nå. Ja, da, baby! Sånn, nå er det bare en time til vi skal på jobb, så da spiser du den frokostblandingen din.
så går du på do, og så kan du se om du rekker å ta deg en lur da. Jeg tror ikke det. Eller det er jobb i dag, ikke sant? Ja, en time til jobben begynner. Dette blir bra. Alt sammen er helt ideelt. Du er i lekent humør, og hvor lenge er du egentlig? Du er det 3 timer til, så det blir en bra start. Kom på jobb. Kom igjen, baby. Ok. Nå leste jeg leste noen kommentarer om at jeg kunne jobbe hardt. Det går. Nei, jeg tør ikke trykke på den. Det står bare X der. Kanskje det ikke er på komikerjobber, da. Ja, ja. Vi får se hvordan det går. Det går oppover, i hvert fall. Kanskje hvis vi ikke får forfremmelse i dag, så får vi det i morgen. Der er vi oppe på det. Lyse grønn allerede. Kom igjen, Jonern! Hvor lenge er det til å hjemme? Åh, det er ikke så lenge. Jeg tror ikke vi går for promotion i dag, for å si det sånn. Åh, nå er du anspent. Det var leit. Og der er du hjemme. Tok med 400 spenn hjem, da. Vet du hva, siden du er så anspent, bare dra på en joggetur med en gang. Retten, ondt, sletten. Hva må vi gjøre? Vi må skrive, skråstrekk, fremføre stand-up-nummer. Ikke begynt. Det må vi sette oss og gjøre når vi kommer tilbake. Raffiner stand-up-nummer. Oi. Åja. Ja, hvorfor kunne du ikke skrive et nytt stand-up? Du har det kjedsommelig. Oi, der sa du gammel ut, Jon. Jobben var sånn en pleier. Nok en kjedelig dag med kjedelig gjøremål. Det er ikke sånn en jobb skal være, da. Hva kan du gjøre for å bli glad av det? Du kan spille sjakk. Det skal vi få til, Løtte. Kom hjem nå. Nei, nå ville du ikke. Ville du ikke spille sjakk lenger? Farlig slett. Oi! Oi. Hjelpes meg. Hva betyr det her? Eldre har ikke utholdenheten de hadde før i tiden, så nå er Jon skikkelig utslitt. Men det var lart arbeid. Kan være livsfarlig akkurat nå. Hjelp! Ja, da skal ikke du gå og spise kake da, Jon! Er du helt sprø, eller mann? Kritiser noe? Nei, ikke gjør det. Ok, nå, vet du hva, Jon, bare gå og legg deg. Jeg er redd for deg. Nei, vent da, du må reparere den faktisk. Reparer den, og så tar du og spiser middag, og så tar du deg en dusj, og så tar du og sover. Det blir bra. Åh, Jon er så gammel. Vi skal ikke gå opp et aldersnivå til. Jeg tror ikke neste aldersnivå er død. Er det ikke enda et aldersnivå før det? Jeg tror kanskje det, i hvert fall. Det får vi nå se på. Vi må lete etter deler i den der. Det er alltid viktig. Kan finne deler. Ikke at vi bruker dem, men jeg blir litt sånn der OCD og bare vil ta og finne de der delene. Åh, jeg er litt redd for han, Jon, ja, altså. Nei, vet du hva? Vi kan ikke gå på do rett etter at vi har dusjet. Så nå må du gå på do, og så må du ta en dusj, og så må du lete etter søppel. Nei, vet du hva? Før du dusjer må du gjøre det. Fordi da blir du skitten. Har du det bra, Leon? Nå har du dårlig ettersmak. Du spiste dårlig mat. Du, der kommer snobben frem der. Kast det der. Og så tar du en dusj, og så tar du og sover. Vi må legge oss snart. Vi må rekke å gjøre hjemmeleksa vår her, da. Hva er det? Daglig oppgave må vi gjøre ferdig. Så må vi komme i lekentumør også. Håper vaskedama kommer i morgen, da, så vi kan bli lekentumør av å ha henne der. Vi sover og sover og sover og sover. Vi skal ha en forfremmelse. Det må vi bare ha. Vi har dårlig tid på å nå toppen av underholdningskarrieren hvis Jon skal drive og bli eldre og eldre og eldre og eldre og eldre og eldre og eldre hele tiden. Nå har du sovet nok. Opp og stå. Ut og gå. Sett deg rett hit. Nei, ikke ut og gå. Ut og skriv. Skriv middels langt stand-up-nummer. Og du er energisk. Det er bra. Det er sånn vi skal ha det. Akkurat begynt. Daglig oppgave. Skrive fremfor stand-up-nummer. Akkurat begynt. 25%. Og 50%. Og du har skrevet det ferdig, du er en gærning.
Erna Solberg, jeg har ikke tid, altså. Jeg har så mye jeg må rekke. Jeg begynner å bli gammel, jeg må rekke ting. 75%! Åh, det er en nivå 80 komedieferdigheter. Det er dødsbra, mann. Begynner å bli sjukt bra. Å nei, nå dro hun. Det er kjempedumt. Og ferdig, du er ferdig, ok. Slutt med det. Ok, da rekker vi ikke bli i lekentumør i dag. Men du er nødt til å... Den er bra. Urtemarinert laks. Den er i bra kvalitet. Da tar du en porsjon av den. Og så setter du deg på remma og klemmer ut det som klemmes ut kan. Og så må du bare se på TV litt, Jon. Men jeg tror det skal være nok for å gå opp, altså få en forfremmelse, da. Håper jeg da, inderlig. Nei! Ja, ah, du må tisse, ja. Ok, jeg trodde du spiste dårlig mat ennå. Jeg blir forbannet av sånne ting, vet du. Omtrent en time. Da skytter jeg på to. Så en liten halvtime med moro først, da. En liten halvtime med TV-titting. Og vi er oppholdet grønne. Det er bra. Det er bra. Og der skal du på jobb. Så da slutter du å se på TV, og så stikker du på jobb. Nå! Kan vi klare å gå opp? Please. Ja! Boom, baby! Forfremmet til solid historieforteller. Hva betyr dette da? Jon har blitt forfremmet til solid historieforteller. Det er på tide. Han er jo nærmere pensjonsalder nå enn noensinne. I spillet, vel å merke, da. Han kommer nå til å tjene 48 millioner mer per time. Totalt 115 per time. Ok, nå begynner vi å rake under spenn. Altså, han har også fått følgende bonus. 1460 millioner, og du har talentprisen. Hvor er den da? Er den inne i The Racksack her? Er den inne her? Nei, den er ikke inne der. Kanskje den er her? Vi må inn her. Her er den, vet du. Du har talentprisen! Og karismaen, ok, den bryr vi seg ikke om. Men den her, du har talent. Den skal jeg være stolt av. Kan stå på spisebordet, den kan jo ikke det. Kan jo ikke stå på spisebordet. Det er ikke plass til mer på benken. Vi må ha litt utstillings... Ok. Vi må ha et litt utstillingsområde her. Hvis vi vrir på den der nå, så den står sånn der. Og så, den passer fint å stå der den. Og så kan vi finne et lite bord. Skal vi se. Kvadratisk spisebord. Det der er et fint bord, vet du. Finne de riktige fargene å ha der. Der, vet du, snakker vi business. Der, vet du, helt perfekt å sette priset på da, vet du. Ja da, baby! Ja da! Vet du hva? Jeg vil bytte sånn at den står sånn som den sto, ja. Og så kan den stå der. Og så kan vi gå hit, ta talentprisen og sette den der. Er noe å være stolt av, Jon. Jon er den. Der, vet du. Da har vi fått nok en forfremmelse, og vi har kommet lenger på vår sånn karrierestige. Begynner å nærme oss nivå 10 komedieferdigheter nå. Prøve å få til det neste gang, kanskje. Og så er det sånn nå... Jon begynner å nærme seg døden, dessverre. Men vi kan bruke ungdomseliksir, men vi må begynne å se på en sånn bucketlist eller noe sånt nå. Se på sånn ting du må gjøre før du dør eller noe sånt. Det finnes sånne lister, og vi må begynne å gjøre noen sånne ting. Fordi Jon... Nei. Han har blitt eldre, og jeg er veldig fortvilet over det. Og vi må se på en bucketlist eller noe. Det synes jeg vi må gjøre. Takk for nå, folkens! Ha det bra.